NBA Action klokken 15:30, der det også blir mulig å se hvordan det har gått i de andre kampene i slutspillet. Star Trek The Next Generation kommer klokken 16:55. I dag tar innbyggerne i en svært primitiv kultur kaptein Picard for å være en gud. Boogies Café skal åpne en filial på Hawaii klokken 16:50, og seks av de ansatte blir sendt dit for å være med på åpningen, men ikke Gerald. Etter dette fortsetter vi med Happy Weekend med blant annet Balky og Larry og Moesha. Ha en trivelig søndag med TV Norge. Hver mandag ser du P.S. I Love You her på TV Norge. You are stupid. Where you go? P.S. I Love You, mandag kveld klokken 8:45. Tine, får vi gjensyn med mandag kveld. Gjenopplev spennende debatter med Tine Skolmen i hennes program Tine. En ting i alle fall sikkert. Mandag kveld klokken 10:30 hopper hun ut i det igjen. Kun på TV Norge. Onsdag viser vi den amerikanske serien En engel iblant oss. Monica er en engel som blir sendt til jorden for å hjelpe mennesker som har mistet sin tro på livet. You gonna meet a little boy named David. Now stay close to him. Who are you, the kid police? I'm Monica. And you must be... En engel iblant oss. That doesn't belong to you. Onsdag kveld, klokken 8. Straks her på TV Norge, krig og erindring. Mellom klokka 8 og 9 i kveld vil det foregå lokalsendinger rundt om i landet. Andre kan se advokatfamilien Sparks. Halvtimen deretter en frustrert Sybil, homiserien om den vakre, men to ganger fraskilte skuespillerinn. På klokka 9 er det enda en gang klart for nye reiselystende turtelduer i Helge Hammel og Bergs reisesjekken. Vår nyhetsredaksjon jobber alltid like hardt for å gi oss de siste oppdateringer av nyhetsbildet, og 10 på 10 er det. Så skal vi se at Hollywood har et hav av dyrestjerner, og noen av dem får vi møte i programmet klokka 10.